Vil du kjøpe horn av ekte enhjørning? Jeg vil ha den. Enhjørningstøvet kom hele over. Der. Jeg møtte enhjørningen, og jeg dro av hornet. Whoops, sorry. Du kan få rabatt. Og du, men ikke du. Vent! Dere kan alle få rabatt av meg. Ok. Au! Gi meg den, jeg vil også slå den. Nei! Gi meg den. Au. Nei! Gi meg den. Nei! Ah! Hallo? Hallo? Lever du eller? Vi graver henne. Ja! Au! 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 Hva er det dere driver med? Hvorfor banker de deg ned i jorden? Du Bever, hva har vi sagt om det der? La ham få snakke. Hallo! Jeg selger, og jeg her for å selge enhjørningshorn. Vil du ha? Dere skjønner at jeg var ute på en tur, og... Au! Plutselig så jeg mange enhjørninger, så gikk jeg til dem og dro dem hornet. Du gjorde hva? Nei, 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 det kan du da ikke gjøre. Hysj! Jeg prøver å selge hornet. Han er for rabatt, men ikke han. Jeg er så smart. Jeg vil ha rabatt også. Ja, men hvis dere alle betaler en sum, skal dere alle få rabatt. Ja, for det der har vi aldri hørt over. Dere selger jo bare ljuger. Nei, da vi selger lyver aldri prima å være. Det er helt fantastisk tilbud. Tenk til å ha hornet i ljuger, da. Gå av din vei. Ok, men det er prima å være, så jeg skjønner ikke hvorfor dere ikke vil ha hornet. Tenk til et horn av enhjørning. Om et par år er det helt fantastisk summer. Greit det, vil dere ikke, så vil dere ikke. Ha det bra, da. Endelig, jeg trodde aldri han skulle gå. Så dere ikke at han strammer seg nå? Return! Vent! Nå må dere høre på meg. Vi må legge en plan. Ingen får lov til å stjele fra oss. Er dere klare til å ta tilbake det som er vårt? Ja! Noen ideer? Jeg bryr meg ikke om hva vi gjør, så lenge jeg kan slå han. Ja, da du skal få slå han, men vi trenger en plan før vi kan ta han. Kan vi ikke bare gå til neste bygg, fordi han er sikkert her nå? Jeg kan ta med en flytur for å se. Ja da, men vent litt til du er ferdig med planen. Jo lenger tid vi bruker her til å planlegge hevn på celleren, jo lenger unna går han fra oss. Ok, hør her. Vi tar med tau, og så kan du, Bever, kaste lasso. Ja! Er dere alle klare til å hevne dere? Ja! Ja. Vi lurer han opp i skogen og kaster han i elven. Ja! Tror dere det funker da? Ja. Ja, men jeg vil slå han. Jeg er helt enig. Ok, da tar vi den ideen. Du tar med kart, og du tar med balltre. Er dere klare? Jeg vil også være med.